30. En høyre. Og 6 venstre, 30. Kort 5 venstre, min. I 5 høyre. I 5 venstre, 180. 6 venstre, 100. Og 4 høyre. Åpner 20 og nyper til 1 venstre. En venstre kommer. 60. Kort 3 venstre pluss 80. Og 2 venstre. 80. 4 høyre. Kutt i 2 venstre. 50. 2 høyre min. Ikke kutt. Nyper. 60. 4 høyre pluss over køen, 50. Kort 4 venstre, 30. Og 2 høyre. 2 høyre til tverr hornål høyre. I 1 venstre åpner. 50. Kort 1 høyre til 6 venstre. Til 5 høyre lang nyper. Ned i trang 1 venstre. Enter nyper ned i trang 1 venstre. I 2 høyre kutt. 50, 6 venstre over krøn, 150, kort 4 høyre, 30 og 3 venstre, til 2 høyre kutt, tvist, 120, 4 venstre, 50, kort 5 høyre, 30 og 1 venstre. 60. 5 venstre kutt til 4 høyre. 30. Kort 5 venstre over krøen, 30. Og kort 5 venstre i 6 høyre. I kort 2 venstre kutt, maybe. 30. 1 høyre i veidele. 80. 5 venstre over krøen, nipper min, 30. Og kort 3 høyre til 2 venstre min i veidele. Det er kort 3 høyre til 2 venstre mine veidele. Den her husker du. Det var gratis da. 60. Kort 4 høyre min i 50. Og 3 venstre pluss ned 200. 4 venstre pluss i veidele. Til 6 høyre. Og 6 venstre lang. 150. Og 5 høyre min over krøn 30 og 2 venstre. En der 30 og 2 venstre. 80. 3 høyre pluss, ikke kutt. Til 6 venstre. 100. Og 1 høyre i veidele. 60. 2 venstre pluss. Til hornål høyre. 50, kort 3 venstre, åpner og nyper, 60, 5 høyre min, 80, 5 venstre min, 100, og 6 venstre til 3 høyre, til 3 venstre min, det er 6 venstre til 3 høyre til 3 venstre min, 250, 4 høyre til 5 venstre og langt krøn 100. Kort 5 venstre min 180 og 2 høyre
3 venstre, 80 og 4 høyre, åpner lang, 50, 4 venstre min, til 6 høyre, nipper 3, men det er 6 høyre, nipper 3, 50, 4 høyre min, i 2 venstre, 2 venstre kommer, 180, 5 høyre gjennom mål, og 6 høyre, ja. Det tok ikke greit nå.